Hei, jeg heter Ingrid, og I dag skal jeg vise deg hvordan jeg farger håret mitt med olje, og går gjennom det du trenger for å sikre et fantastisk resultat. Jeg liker olje utrolig godt, fordi den faktisk laget med 60% olje, og den gir håret en glansfull og fin farge. Den også helt fri for ammoniak, og dufter utrolig godt. Jeg bruker nyansen 60. Den gir en dyp brun farge og frisker opp håret mitt. Olja-pakken inneholder alt det vi trenger. Fargekrem. Fremkallekrem. Påføringsflaske. Etterbehandling. Hansker. Og instruksjonene her. Og husk alltid å lese instruksjonene nøye, for da kan du unngå mange feil. Hårfarging kan være allergifremkallende, så husk å utføre en advarseltest for allergi minst 48 timer før du farger håret. Skru av korken på fargekremen og fjern den grå ringen. Skru på korken igjen for å lage hull I tuben. Du tar bare av deg smykkene og påfører litt av fargekremen på huden bak øret. Man kan bruke en bomullspinne som jeg gjør her. Så venter du I 48 timer, og hvis du ikke har fått en reaksjon, som for eksempel blemmer eller irritasjon, så kan du farge håret. Sånn, da jeg tilbake. Og husk en ting. Ikke vask håret før du farger det. Det varierer så klart litt fra merke til merke, men olja fungerer helt klart best I tørt hår. Og hvis du har veldig tykt eller langt hår, sånn som jeg har, så trenger du nok 2 pakker for å dekke hele håret. Et annet lite tips å ta på seg en gammel T-skjorte og ta et håndkle rundt skuldrene, så slipper du å få farge på klærne eller på huden. Ta også litt balsam I hårfestet, og på ørene så slipper du at fargen smitter av der. Så det på tide å ta på seg handskene. De skal du nemlig ha på deg når du blander fargen, når du påfører den I håret, og når du skyller ut fargen fra håret. Og så har olja vært så smarte at de har laget en liten beholder til fargeflasken. Så det du gjør da, at du bare klikker eller trykker inn på sirkelen bak på pakken. Og så kan du plassere fargeflasken oppi her. Start med å helle fremkallekremen og fargekremen ned I påføringsflasken. Skru korken på flasken og rist den grundig I ca. 30 sekunder til alt godt blandet. Og pass på at korken godt skrudd på. Så skru man bare av tuppen. Og nå jeg klar til å farge håret. Jeg starter alltid med røttene. Så deler jeg opp håret med flasketuppen, men du kan også bruke en kam. Så påfører jeg fargeblandingen litt om gangen. Husk å bruke all fargen. Det så dumt å kaste den. Og nå vi kommet til lengdene. Og her det viktig at du fordeler fargen helt ned til der hvor håret slutter. Og så masserer du blandingen godt inn I hele håret, sånn at du får et jevnt og fint resultat. Og så det bare å la det virke I 30 minutter. Og når du har ventet en halvtime, hell litt vann I håret og masser håret igjen. Og håret skal alltid skylles grundig til vannet helt klart. Og så påfører du etterbehandlingen I håret og lar den sitte I 3 minutter, akkurat som en balsam. Og så kan du bare skylle det ut igjen. Da jeg tilbake som brunette. Og jeg så fornøyd med resultatet. Husk å ta vare på håret ditt ved å gi det næring med å bruke balsam og hårkur minst en gang I uken. Husk at du kan se mer om olja hårfarge på garnier.no. Takk for at du så på, og ha det bra!